President, statsministeren trakk frem enkelte mennesker og svake grupper som en slags argumentasjon mot folkeavstemning, hvis jeg forstod det riktig. Jeg vil jo minne om at undersøkelser viser at tjenester er bedre i små kommuner enn i de største, og at kvaliteten og tilfredsheten blant innbyggerne viser det i synet på tjenestene. Og da er det jo underlig at størst er best er det viktigste slagordet i kommunereformen. President, SV mener at det er viktig at folk får ta del og si sin mening om helt avgjørende forhold i sin liv, som hvordan kommunene skal se ut, hvordan de demokratiske rammene for lokalsamfunnet skal være. Og mitt spørsmål er, ser statsministeren bedre måter å involvere folk i den typen spørsmål enn folkeavstemning? Og hva skal det i så fall være? Statsminister Solberg. President, jeg mener jo at en undervurdering av behovet for kompetanse innenfor omsorgssektoren for eksempel, hvis man mener at ikke størrelsen på fagmiljøene har en betydning. Vi krever mer og mer av norske kommuner. De skal levere bredde i kompetansen sin. De skal ha personer som kan jobbe med demente, som kan jobbe med psykisk utviklingshemmete, som kan jobbe med psykiatri, og det er det vanskelig for mange små kommuner å levere på. Og det sier også alle fagmiljørapportene vi ser, at det er det vanskelig å gjøre i bredden. Det er grunnen til at jeg mener at de svake har godt av at kommunene blir større i Norge fremover. Når det gjelder forankringsprosesser, så er det ulike forankringsprosesser som er valgt. Den kommunesammenslåingen som vi nå har til behandling i kommunaldepartementet, den dreier seg altså om tre kommuner som har valgt en forankringsprosess, hvor man har hatt mange høringsmøter, mange store folkemøter, grundig diskusjon, og har basert på og fått en godt samarbeid med media, og det har vært en god prosess, hvor jeg tror folk føler seg veldig informert om hva som blir konsekvensene av kommunereformen.